Come my Caribbean with the German dashing, a little of the Turkish motion, the DJ crazy. I tell you it's not the sound, it's just the rhythm in you. No, that's your plus, passe le sucre. J'ai oublié de demander du sucre. Qu'est-ce que je ferais sans sucre? Étire-toi sur la table. Et plus. I've had sweet things. I want something new. Give me a little taste. If I try it and I like it, I'll keep it. Så det så klockan 19.35 Bet You Are William. Klockan 20.35 Sick. Lena Andersen kommer på klockan 22. Synergi klockan 23.05. Podd för podd klockan 12:15. Och Hernos G. Johansen, han sluttar av klockan 8:15. Men sørst for vi spalte først, jeg spalte først. Jeg og One spalte først, også konsert. Da vi var 16 i Akaie til noen år siden. Men det var det lagt seg. For 2 veker siden så spalte jeg ølspill, så tjekket øl og kjøtt og denne med rundt sånn. Så jeg føler meg som jeg er 16 alt. 16, rules. Det er drottning av Vigjan, og hvis gitarren stemmer så får jeg bare gå.